treningsøkt på YouTube-kanalen vår. I dag er det mandag, og mandag for meg, det betyr sprettrumpa. Det vi skal gjøre i dag, vi skal ha en økt der vi skal ha fokus på bein og rumpa. Jeg skal bruke litt utstyr i dag, så hvis du har kettlebell og strikk hjemme, så bruk det. Hvis ikke, så følger du meg uten hjelp av utstyr. Det går helt fint å kjøre alle øvelsene med kroppsvekt. Men du kan gjerne bruke det du har. Hvis du har en bok, eller en flaske, eller en sekk, så hiv det på deg, så får du litt motstand på beina. Som oppvarming skal vi jobbe oss gjennom 4 øvelser i 6 minutter. Der vi skal jobbe med kroppsvekt, og vi skal jobbe om og om igjen i 6 minutter. Her skal vi ha fokus på å få god kontakt med muskulaturen. Vi skal bli gode og varme, og vi skal få litt puls. Når du har sett øvelsene jeg viser, så tar du på stoppeklokka di og jobber jevnt i 6 minutter. Her handler det ikke om å forte seg, eller bli fortest mulig ferdig eller få flest mulig runder. Her handler det om å bruke tid og bli god og varm i kroppen din. Som er på arbeidsintervallene 40 sekunder jobb, 20 sekunder pause, 4 sett på hver øvelse før vi går videre. Det er totalt 5 øvelser i dag. Første øvelsen skal vi bruke kettlebellkuler som motstand, eventuelt noe annet eller kroppsvekt. Du kan legge kuler hvor du vil. Vi skal jobbe med knebøy, 1,5 repetisjon. Sett på stoppeklokka di og gjennomfør 40 sekunder i valgfritt tempo. Øvelse nummer 2 er sidesteg. Da kan du velge å bruke strikk som motstand eller kun kroppsvekt. Øvelse nummer 3, da skal vi jobbe direkte på setet. Vi skal jobbe med utfall, skrå utfall bakover. Da kan du bruke motstand eller ikke motstand. Da skal du kjøre foten skrått bakover. Fett ikke kneet ned i gulvet. Strekken rett over knærne. Legger deg ned. Skiver hælene sammen. Normalt pleier man de her, men vi skiver de sammen, så får du litt annen belastning. Skiver opp og ned. Siste øvelsen i dag, da skal vi få litt puls, avslutte med litt pulskrevende styrke, der vi skal jobbe med spensthopp. Det er jo ganske basic, men en god øvelse som får pulsen rett opp. Da er det bare til å komme seg godt ned og skyve godt opp. Da håper jeg at du fikk en god start på uka, at du fikk kjenne deg godt i setet og lår, og at du fikk litt puls på slutten.